når lyset trenger ned i svarte, så ser man, så vet man hva ting er for noe. Og jeg har jobbet med det selv, jeg har også følelsen at andre folk jobber veldig med å finne ut av seg selv, og finne ut hva som er der. Bevisstgjøring, rett og slett. Og jeg er tekstilkunstner, og jeg bruker trådene for å illustrere det. Og hvis vi tenker på språket, så har språket masse sånn psykiske bilder også for tråd, at man nøster opp noe, og man, at man liksom snakker om at man, ting henger sammen og lager mønster. At man har et psykisk grunnmønster som kan være veldig forskjellig fra folk til folk. Så jeg har laget noen sånne installasjoner som jeg prøver å illustrere det. Det er veldig enkelt. Det er veldig enkelt. Det her er kaoset. Fiber som er i full uorden. Forskjellige tjukkelser. Liksom, det er en stor haug som er en uorden. Og ut fra denne orden må vi finne de trådene vi trenger, og vi lager, vi liksom spinner tråden ut av. Ikke sant? Det er akkurat som ulla også, ikke sant? Den er en stor sånn myk dott før den blir laget tråd. Eller all fiber er jo sånn, den må jo hentes fram og skapes mer og mer orden. Og så at den skal brukes til helt fine ting, den tynne fine lin, det er jo en lang prosess for å få den tynn og fin ut, så at den kan brukes til de lettreste og fineste tekstiler som vi har. Og silken, ikke sant? Tenk på silken innen denne kokongen som vi spunner fram. Det er veldig pussig å tenke på, men alle de materialene jeg har og brukt i det her, det er faktisk materialer som kunne knyttet til fiskeriet. Og det er plasttråd som vi har i dag. Og det er utematerialer som kommer fra olja hele det laget. Så det henger veldig sammen med maskuline yrker, egentlig. Man forbinder kanskje ull og lin og finner den type materialer til kvinnesysler og til kvinneyrker. Men tråden tilhører også mannen. Og disse materialene synes jeg da, ja, de er på en måte litt maskuline, så de er knyttet til menns yrke gjennom fiskerier og sjøfart og sånne ting.